På Karmøy har fire familier på kort tid mistet noen til selvmord. I dag åpner Røde Kors dørene til ungdommen i Kopervik og Åkrehamn. Det startet i går med en henvendelse fra Karmøy kommune om vi da kunne bistå og ta vare på ungdommen. Det har jo, som dere vet, den siste tida vært egentlig ganske tungt for ungdommen på Karmøy. Og til nå så har jeg jo sittet med henvendelser fra våre frivillige, faktisk fra klokka var 3 i går og til å være 11:45 i natt, for å få sydd sammen det opplegget her. Og de frivillige er rett og slett unike. De stiller opp. Så i dag så har vi totalt 23 stykker som vi har fordelt på de to husene frem til og med søndag. Vi kjører i første omgang opplegget frem til søndag, og så får vi se underveis hvordan behovet utarter seg. Og vi er beredt til å fortsette neste uke. Vi skal være til stede, vi skal se dem, vi skal også kunne snakke med dem når de ønsker. Det er primært det går ut på, men i den settingen så må jeg også få si det at en god del av de personene som skal være frivillige nå i helga, og i dag og i morgen, de har jo også bakgrunn fra det som går på debrief, altså det å snakke med personer som har vært utsatt for uheldige situasjoner. Ellers så er jo alle som deltar her hos oss, de har jo det vi kaller for psykososial førstehjelp, hvor man også lærer det å ta vare på medmenneskene. Ja. Hvordan snakker med noen som har opplevd noe så spesielt og så vondt? Det viktigste det er jo det at du er en god lytter. Det er vel egentlig stikkordet mitt. Det å være der, det å sette seg ned og være på samme nivå som den, altså som i utgangspunktet da har behov for å prate. Vise omsorg. Se hele personen, ikke bare saken. Det synes jeg er viktig å ta med seg i den settingen her. Er det annerledes med ungdom i forhold til voksne? Er det noe en bør tenke på der? Ja, voksne har kanskje en mer bakgrunn. De har mer erfaring med seg i ryggsekken. Og takler ofte bedre sånne situasjoner. Ungdommen, de er kanskje litt mer bitta. Altså, det meste i dag foregår jo på sosiale medier. Og det er klart, også ofte innenfor lukka grupper, hvor de da kan dessverre påvirke hverandre i negativ retning, men også i positiv retning. Så jeg tenker det at de fleste av oss i samfunnet er for lite flinke til å snakke om tanker og følelser. Der bør vi bli mye bedre til å kunne snakke sammen.